fra medalje i EM 20. Etter det så har de hatt samme utvikling som Norge. Vært ute av medaljekampen. De floppet i Kolstad ut av playoffen i Champions League også med sitt Zagreb. Det er viktig også for Ville og for det norske laget å få satt opp en god defensiv. Skal få i gang en Bergerud bak i målet der. Han plukket den første, men greier Larnica for muligheten. Det går fort. Ja, det går lynfort. Lynrask. Første da, som får muligheten til å kunne spille seg inn på den posisjonen. Sabosen tar tak i trøya. Bra kroatisk spill igjen. Martin floppa altså i EM, bytta trener kroatene inn med Dagur Sigurdsson. Og så klarte de altså å slå Tyskland i OL-kvalikken. Begge lagene gikk jo til OL i Paris. To Kolstad, en Elverum i bakspillerrekka. Baric, høyre kanten. Lyse har et strålende. Volleyballspiller Nemolo Sørum. For banen. Stort ansvar. Lyse Blans. Stolpe ut. Angrepsfeil. Bjørsen blir liggende også. På linja da. Sagosen tilbake. Også treff. Ja, det er en ny brøyte. Kommer inn igjen til Serna. Og der er Bjørnsen allerede oppe. Den er inne, til dommerne. Det var ikke lenge, det var lenge nok. Det var lenge nok. Klarer ikke også en liten piruett. Der er det! Oi, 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 Sagosen har den ballen i hånd. 17 og 20-20-kampene mellom disse to. Setter Blom der rett i forsvarsblokka til kroatene. Såpass tydelig senker den armen tidlig der, og da står Mamic der og plukker den. Spiller seg til en god mulighet. Det blir en god åpning. Feier inn den Martinovic. Fersk playmaker. Kjører da med andre bekker. Der var Sagosen med sitt første. I blant de tre i bekkerekka si. Kommer inn. Litt bedre tima nå av Serna. Så er Bergerud på ballen to ganger, men ikke vasse nok på returen, så det blir Torstad på Jordal. Ja da, det kommer! Tradisjon tro plukker en god straffeskytter i Sostaric. Sagosen igjen. Kosmanovic inne. Ja, han kan bare se. Spilt av Sagosen. Drar på seg to, så slipper den til Blans. Og da er jo han fri. Godt overblikk da. Martinovic å få tatt det første der. Ja, men så... Det var en solid. Tredje målet hans. Den på linja. Øverby fikk seg en smell. Grøndal. Gode vekslinger, bra tempo hos kroatene. Og så Dovnjak da. Han kan fortsatt. Den kroatene ble spilt og Sagosen kunne skyte i sted. Og den er hårfin. Så er det bra satt av Blons igjen. Altså fire avslutninger allerede da. Tre av dem i mål. Det er viktig å greie å bruke bredden i banen. Passe midtforsvaret til Norge. Sølven bytter jo med Grøndal. Da gir Sagosen litt fri også. Ja, der kommer konteringsballen. Blons tjuvstart. Viljen til å løpe. Ja, kommer den tredje. Martinovic, debutanten Gjerdal fra ØIF Arendal på benken. Inne på linja. Sagosen, en ordentlig kriger. Ja, så Sostaric. God passning av Sølven. Ja, det er... Det er maksimalt med fart. Vil fremover hele tiden. Igjen kan vi løpe. Ja, liker det. Ser akkurat i ankomsten her. Setteblom også. Da blir det redning. Men hviler noen av skadet. Forfall av ulike grunner. Stapper Blons den. Solstad. Kjempemulighet. Og da sitter han.
Applaus da fra de som står over. Har jo store tropper, det jo... ...kandidater. Lyse. Den beste. Svettin sin første. År da. Rett på målvakt. Fortsetter fra 7-metersmerket. Fortsetter å score også. To som... ...skal få prøve seg, så er det Lyse. Trener et kroatisk herrelandslag i håndball. Berger er for lenge i bokse Berlin, Tyskland, Japan. Dunja stoppes av Bergerud. Det løper strålende gjennom rollen. Sette bra, Bjørnsen. Det er best, og vi kan ha fått kamera, da er det sterk. Esset og stått. Det er heldig at han treffer. Der ute i en 14-mannstropp. Ikke perfekt. Det er perfekt. Dunja. Hår med Karasic og Sindrić er med og spiller vel i helga. Her har vi da Vistorop, bommer på sin første, og Blåns. Ikke være noe dårligere enn målvakt, Alexander Blåns. Det en andre sveik. Heldig, og blir dømt til også. Blir i rekke der kommende sesong, og så da. Ja, det glimrende spill. Får lurt inn den lyset. Jobbas Agnesen her, hvor han trekker over og trener igjen. Ja, Sarna vet at han spiller mot passivt. Der ble det faktisk den passningen. Sarna også spiller opp lyset. Faller fire lyset. Oi, oi, oi. Hiver den. Øverby inne. Ja, det bra lyset. Ikke like bra satt av Øverby. God redning av Kuzmanovic. Utrolig frekke passning av lyset der. I Kroatia i Nexe. Bergerud. Didrik Holstad. Stopper den fra seg. Øverbyen i midtforsvaret. Det har vært litt av en sånn. Turlus der inne. Vistorov. Sagosen da. Den enkel. Gjerne selve OL også. Det er spørsmål, Sindrić og Karasic er klare. Bjørnsen. Lydrask igangsetting. Lekker. Ok, med mål også da i EM som var. Den som ikke endte godt til kroatene. De angrepet derimot. Klarik har vært sterk. Sømte nå ut til Bjørnsen. Skulle ha spilt den da i en flyver til Sagåsen. Part i kampen, sånn som vi elsket det da Norge slo igjennom i 2016 og spilte imot... At ikke det bare blir Sander Sagåsen som skal sette trøkket. Grønvald må inn og tørre å utfordre Setterblom og ta de mulighetene som kommer og går. Prøver å gjøre overslaget der. Det er ikke mange nå, skjønner du. Sagåsen måtte skyte. Armen oppe for passivt her også. Så får han lurt inn den. Ja, veldig bra. Og der da. Det nydelig norsk kvalspill. Grøndal som slipper den inn til Solstad som skårer på sin andre. Bytter to spillere. Det jo... De arbeider godt. Forsvaret står og hjelven ut og Grøndal inn. Fint spill fra Grøndal igjen. Kan det gå i de fleste posisjonene bak der, og Sølve. Står godt, Bergerud på den. Blir dømt angrepsfeil også på... Her, Sønden og litt inne også i første omgang. Solstad får noen deilige serveringer nå. Blir tatt der og får straffe, to minutter også. Kommer da på... Blånt setter den. Kommer fram og skytter der.
Ja, så kommer det da et skudd fra Dahl og Sølven. Ja, Setteblom skal ha den inn til Sagåsen, så blir det angrepsfeil i stedet. Oppring imot. Ja, men så står Bergerud i veien. Millet har kommet inn på... Ser på Setteblom. Er bra igjen. Får den ene gavepakken etter den andre nå, Solstad. Og så kom det første bommen. Ut. Armen blir jo da naturlig løftet. Ja, Solstad ute. En feil. De har hatt flere av, og så må man mislykkes i 7-6-spillet. Målet åpnet, så det en gavepakke til motstanderlaget. Og her stenger det. Noen verdens ting er uorganisert, og ender opp en håp. Og forbedres kroatene også. Skulle til Grøndal. Det var mellom det første OL til håndballgutta og det andre. Da gikk det bare tre år fra det andre til det tredje. Der er Morten. Sagåsen. Ny redning. I kontringen her. Treffer vel foten der til Mileta. Jeg skal sikre på. Går seg bort defensivt også. På linja. Usikkerbom er lenge nok igjen av kampen til at det sitter. Her kommer i hvert fall en luftpassning på Dovniak. Ja, ja, ja. Og der var vår mann i... Eller deres mann i tusen kolleger her ute hos kroatene. Martinovic har jo vært toppskorer for dem. Bjørnsen. Strålende. Ja, det kommer jo da fordi at du har et par sleggekastere der. Sånn som tilbake på linja. Ja, traff vel ikke helt. Vi også kan løpe inn i. Som er for tøff. Den får Øverby tak i. Strålende. Da satt den. Første til Øverby. De to Kiel-kompisene. Øverby. Ah, perfekt satt. Midtstilt i målet. Vår hans kompis fra Kiel. Skyter. Står Øverby der, så er det altså bare noen gode langskudd som har reddet kroatene denne perioden. Bra forsvar, den grei den. Ballen har vunnet. I Kaga, vil ikke skyte. Sagosen har angin til Blåns, rett og slett. Ja. Lagets enkleste. Kommer det nok en kontring da, etter 7-6-feir hos kroatene. Da følger kroatiske laget med på. Bra ankomst av kroatene. Søndenova. Kunne vært en comeback. Kliv. Bergerud. Ja, er vi ikke helt med på tappen her. Da blir det jo gode arbeidsforhold da. I noen flere skåringer. Grøndal slipper igjen til Søndenova. Straffe og to minutter. Eller var det bare assistanser der? Se. To straffemål i andre ledelse. Tilbake i 6-6 nå uten. Krisepasning med forredning av Bergerud. Og så er Bjørnsen helt alene. Kroatene kommer seg ikke igjen. Ja, det er målvaktsredning og kontring. Her er oppskriften det. Kjenner på benken. Dovniak skal ha tydelig. Ek Aga står godt der inne. Sølven er fremme. Presser det tilbake. Toppskåren til Kroatene 6. Høyre legger seg på høyre. Ballen der. Oi, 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 oi. Kveldens skåring. Pinter lyser som Barton nesten ramler av, og så tar han backhand på den. Så skal nesten ramler av, og så tar han backhand på den. Så skal ikke Blåns være noe dårligere. Da har han skåret sitt tiende. Armen kommer for passiv. Dovniak tar rennafart og sender inn. Treffer meget bra. Så er lyset der. Ja, Øverby plukker det for fort.
Bjørns løper fortere. Zagreb som overrasker I Champions League. Har ikke vært på banen så langt. Kommer nok I løpet av helga. Thomas har fortjent. Oi, sånn Grøndal. Små marginer. Nå kan kroatene kontre. Bergerud. Strålende redning. Også Sander Heiern. Han nummer tre. Blåns. Nei, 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 det den dagen. Talent. Det gikk læra I Norges OL-gruppe. Ja, Grøndal har ikke truffet den I der. Jelen Sofien. Ja, denne gangen så det han som vinner. Spill. Kaster den ballen rett I klypene på Solstad. Sliter litt fram å få ballen med seg, men nå plukker den opp. Treff av Zagreb-spilleren. Lyse. Ai, ai, ai. Ble selv fintet ut tidligere I kampen. Nå drar han vekk Mamic, en av de store. Bergerud. Setter Blom. Ser om det kan skje noe på høyrebekken også. Lyse prøver I troppen her, men han sliter med en akilles, så han skal egentlig hvile hele turneringen. Så det blir jo da mye testing på. Ja, det godt satt. Han tok jo over straffeskytingen etter kroatenes første bom og satt inn. William Aar jakter også da. Forsvarsspill, synes jeg. Vi har vært flinke, bevegelig. Det har vært oppløftende å se. Farta I det vi har gjort på Bergerud. Vi sletter en goal der. Det får vi leve med. Setter Blom ut I Bjørnsjøen. Så skulle vi fått den perlen til slutt, ja. Han hopper inn fra nesten død vinkel og kjører. Men lenge før det til, da skal vi oppsummere denne kampen sammen med landslagssjef Jonas Wille og...